ska nu undersöka skärmfärgen med slösvin i två olika typer av sop. Men vi ska behöva stivelse som är här. Säkert som sker. Styrken till
sukke løsninger, så det avhenger av konsentrasjonen til Benedikts løsning, og det avhenger av temperaturen og avhenger av tid, så hvilken farge du får. Til slutt, når du har varmet det her lenge nok, så får du en nesten helt knalldrue løsning. På druesukkeren er det andre sukkertyper som er det man kaller for redusert.